heter Vivian. Det her er mitt aller første telt som jeg kjøpte når jeg skulle gå Trollheimen alene. Jeg husker det var utrolig krevende å skulle kjøpe alt utstyret på første gang, for jeg hadde nesten ingenting. Og nå tenkte jeg at det er kanskje noen andre som sitter med det samme planlegget til sommer. Så det her teltet, det kan bli ditt. Velkommen inn! Alt du trenger å gjøre er å like og kommentere ved innlegget. Så er du med i trekninga. Lykke til!